Nordhordland Forsvarsforening har tradisjon for å markere 8. mai i alle Nordhordlands kommuner. I år går dessverre dette ut på grunn av korona. Men vi er veldig glad for å kunne markere dagen 8. mai på denne måten her, med en tale fra ordfører fra Alver kommune. Vær så god. Kjære Alverbu, i dag er det 75 år siden Norge ble et fritt land. 8. mai 1945 strømde nordmenn ut i gatene med flagg. Vi kunne feire at Norge igjen var et fritt land. I dag markerer vi krigens slutt. Vi feirer friheten. I 5 år var Norge okkupert av tyske styrker under 2. verdenskrig. I disse 5 årene var det mange som kjempet for Norge sin uavhengighet. Tusen takk til de norske kvinner og mennene som deltok i heimefronten og i motstandsrørsler. Mange tjuvlytter på radiosendinger fra London og utsette seg i forfare i frigjøringskampen. Menneskeliv gikk tapt, men Norge stod samlet i den vanskelige krigstiden. I vår kommune har vi flere minnesmerker som markerer den heltemodige innsatsen under frigjøringen av Norge. På Kvalheim er det reist en bauta over Engdamsfarten. En viktig transportvei gikk med rutebåten fra Bergen til Manger. Der hentet ungjenter fra Skageneset, Ingeborg, som da var 17 år i 1943, og broren Nils, 14 flyktninger. Mora deres, Dorthea Skagenes, hun skjulte deg til Hans A. Helle ordnet transport videre til Herren. Der ble det hentet av en av Kjettmannsbussene. Mange berget livet på denne måten. Og trass i mange dramatiske episoder, så fungerte denne transporten til krigen tok slutt, og fridomsdagen 8. mai 1945 kom. Men fred og fridom kostet. Mange hadde offret livet sitt, og andre var merket for livet. Vi er takknemlige for de som har kjempet for at vi skal kunne leve i frihet og fred. De kjemper med håp om en bedre fremtid for oss alle. Vi som er født i Norge etter krigen, vi har fått vokse opp i et land med frihet, med demokrati og med tillit. Disse verdiene som vi har bygd vårt samfunns på, de kom ikke gratis. Og de må aldri tas for gitt. Vi må stå sammen, vi må holde fast ved våre verdier og minne hverandre om hva de betyr. I dag har vi et sterkt forsvar, og vi samarbeider med andre nasjoner som vi deler verdier med. Dette samarbeidet gjør at Norge deltar i internasjonale operasjoner, oftest initiert av FN, der målet er å stanse krigshandlinger og oppnå fredelige løsninger på konflikter. Jeg vil derfor på denne fridoms- og veterandagen 8. mai 2020 takke alle veteraner som på denne måten har gitt sitt bidrag til å bevare fred. Tusen takk og gratulerer med dagen. På vegne av Nordhordland Forsvarsforening vil jeg gjerne få lov å gratulere alle i Nordhordland samt veteraner med dagen den 8. mai.